Dag 1, Vingelen. Årets første jakt. Vi skal ut og skaffe en storbok. Klokka 05.00, så og været ser knallbra ut. Det har vært minusgrader I natt, frost. Så nå vi spent. Vanskelig å sikre bort her, vel? Ja, fryktelig vanskelig. Mot sols. Nå skal vi gå en slagende landevei over Slettøya. Ja. Kommer lengst nord og lengst inn I terrenget. Der vi tar før for oss selv, forhåpentligvis. Ja. Må jeg bort med bua der? Det sånn bu som jeg ser at den står åpen. Du ser den hvite snøen I fjellet I bakkant. Ja. Rett frem om det på høyre siden din. Der ser vi noen bok her. Og kamtaksdyr. Sikker på det? Ja, hvis Fy faen! Hva så? En seile nedover på henne. Det en skrett på meg. Ja, en egen skrett neste året. Ja. Så det gitt. Hva som redd? Ungkolle. Det var den største som var at. Ja. Det var ikke en småbok på Willi. Ja. Jeg kommer opp igjen I rense. Ja. Ja, vi gjør det. Bare få den til å gå ned hit nå, så. Ja.
Gratulerer. Ja, takk. Det er våre det var. Hvor da? Det er langt til bussen derfra, du vet.